I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du lager en enkel animasjonsfilm ved hjelp av PowerPoint. PowerPoint kanskje ikke det første programmet du tenker på i forhold til animasjon, og hvis du gjør det, så tenker du kanskje på overganger, animerte overganger. For vi har nemlig et faneark som heter overganger, og hvis man trykker på en av disse, så får man et skifte som viser hvordan en animasjon byttes fra et lysbilde til en annen. Men det vi skal titte på, det dette skillearket som heter animasjoner. Og under animasjoner, der kan vi animere forskjellige objekt ved å flytte de i en forutbestemt eller egenbestemt bevegelsesbane. Jeg skal nå sette inn et bilde av en bil for å illustrere dette. Da søker jeg etter en bil. Og så kommer det opp forskjellige typer biler. Jeg velger denne røde Ferrarien, trykker på den og velger «Sett inn». Da importeres denne bilen inn i PowerPoint hos meg, og jeg skal gjøre denne mindre. For å illustrere bevegelsesbane, så skal jeg vise dette ved å trykke på objektet og gå på animasjoner. Og da det for eksempel dette her at han skal, hvis jeg skal ende opp, men jeg skal bare slette denne under her, som i forhold til at det Creative Commons klarert. Sånn, så kommer den flyende inn i forhold til å komme opp fra bånd. Da kommer den flyende inn på denne måten. Dette var en enkel animasjon. Den tok et halvt sekund. Hvis jeg vil at denne prosessen skal ta lengre tid, så klikker jeg på objektet. Jeg på skillekort animasjon, og så går jeg på varighet. Og så kan jeg kjøre opp denne varigheten til 2,5 sekunder, og så kan vi se hvordan det blir sendes ut. Da kommer bilen inn som en animasjonsfilm. Men det kanskje ikke så mange som tenker på en animasjonsfilm ennå her. La oss gå over til det som kalles for bevegelsesbane. Da må jeg først slette denne gamle animasjonen og velge ingen. Så går jeg inn her, og så velger jeg for eksempel snurring, som et eksempel her. På denne måten så ser jeg at bilen kjører dit. Så der har jeg da visningen. Her står den, og så dit ender den opp. Og på en måte så kan jeg dra den enda lengre bortover, hvis jeg vil det for eksempel, på denne måten. Og hvis jeg går til visning nå, så vil animasjonsfilmen i løpet av 2 sekunder stå der oppe. La oss gi den 2,5 her også, så viser jeg. Og der har vi faktisk laget en animasjonsfilm. Men hva skal vi nå bruke dette her til? Jeg skal prøve å gi deg et eksempel. Her har jeg funnet et kart på internett, og den viser hvordan man kjører fra Høgskolen i Østfold i Halden til Gardermoen. Og det finnes flere veier å kjøre. Nå skal jeg lage en informasjonsfilm om hvordan du kan kjøre fra Halden til Gardermoen. Og da trenger jeg dette kartet. Jeg går tilbake til PowerPoint, og så trykker jeg på «Sett inn», «Skjermbilde», «Skjermutklipp». Og da minimeres PowerPoint, og jeg kan klippe ut. Jeg må tenke på at skjermen min 16:9-format, så jeg må ha et ganske bredt bilde av ting som ikke har noe med denne ruta å gjøre også, slik at den passer inn i bildet mitt på denne måten. Sånn tenker jeg, og så slipper jeg den, og så velger jeg at den skal fylle hele skjermen i bildevisningen borte til høyre. Nå trenger jeg å da få satt inn denne Ferrarien min. Og da tar jeg med Ferrarien fra forrige bilde, Ctrl-C, går inn her i kartet, Ctrl-V, og så må jeg gjøre denne Ferrarien, eller bilen, veldig mye mindre, tenker jeg, på denne måten. Og så plasserer jeg den på parkeringsplassen ved Høgskolen i Østfold, Braveien i Halden. Og så går jeg nå inn, og så trykker jeg på animasjon, og i stedet for å velge disse ferdiglagde animasjonene nå, så velger jeg egendefinert. Og med egendefinert så kan jeg få lov til å tegne hvor denne banen skal gå hen. Da må jeg først fjerne den gamle banen jeg har her, trykke på banen, trykke delete. Så trykker jeg på objektet igjen,
Og så velger jeg egendefinert. Sånn. Og nå tegner jeg fra objektet, så holder jeg museknappen inne mens jeg kjører E6-en gjennom Sarpsborg, opp til Moss, kommer vi inn mot Oslo. Jeg tegner nå også oppe på den blå streken, og så kjører jeg fram hit til Gardermoen. Og da slipper jeg denne her. La oss se hvordan dette blir senest ut nå. Og da kjørte Ferrarien riktig nok ikke med fronten først, men den kjørte fra Halden til Gardermoen. La oss si at den skal ta litt lengre tid. Så nå går jeg opp og så sier jeg at denne animasjonsfilmen den skal vare i 7 sekunder. Så når jeg kjører nå presentasjonen nå, så vises denne animasjonsfilmen, og den bruker 7 sekunder for å kjøre fra Halden til Gardermoen. Det jeg kan gjøre nå, det at jeg kan legge på et lydspor som gir en forklarende tekst til hva som skjer. Det gjør jeg ved å gå på skillekortet «Sett inn», og så går jeg bort på «Lyder», og så går jeg på «Spill inn lyd». Og nå gjør jeg meg klar for opptak av den lyden som skal være på en måte titelstemmen til animasjonsfilmen min. Nå trykker jeg på «Record». Når du skal kjøre fra Halden, så kjører du ut på E6-en, kjører via Sarpsborg til Rygge, til Moss, inn til Oslo, og så følger du E6-en videre opp til Gardermoen. Og jeg så nå at denne lydsporet, det ble på... Når du skal kjøre fra Halden, så kjører du ut på... Og da tenker jeg at det kan være greit at animasjonen også varer i 14 sekunder. Den var jo utgangspunktet nå på 7 sekunder, men nå kjører jeg av hastigheten slik at den blir omtrent like lang som lydkommentaren min. Jeg kjører den opp til 14 sekunder. Og så velger jeg på denne lyden at den skal automatisk starte. I stedet for ved klikk så trykker jeg her på med forrige. Og det som vil skje nå, hvis jeg nå tar og sletter de andre lysbildene mine, så kan jeg ta og lagre dette her som en film. Det gjør jeg ved å gå til skillekortet opptak. Hvis du ikke har skillekortet opptak, så må du gå på fil, alternativer, og så må du gå på tilpass bånd, og så må du gå helt i høyre kolonne her, og så må du passe at det er haket av for opptak. Dette har du tilgang til hvis du har en Office 360-versjon av PowerPoint. Nå går jeg til opptak, og så går jeg her til muligheten til å trykke på eksportere video. Og den kommer til å bli på nå 14 sekunder denne videoen, når den ferdig laget. Jeg trykker på eksportere video, og så velger jeg full HD, og så velger jeg opprett video. Og så må jeg velge hvor den skal lagres igjen. Jeg lager den under videoer og kaller den for animasjon PP for PowerPoint. Og så trykker jeg på lagre. Nå lagres denne MP4-videofilen. Og det siste du får se i denne videoen, det det ferdige videoklippet. Når du skal kjøre fra Halden, så kjører du ut på E6-en, kjører via Sarpsborg til Rygge, til Moss, inn til Oslo, og så følger du E6-en videre opp til Gardermoen.